Leksjon 1. Motevalg. Jeg vil også gjerne finne en kjole med en flatterende silhuett. Det er en god idé. En velsittende kjole kan øke selvtilliten betraktelig. Nøyaktig. Jeg tror at den rette silhuetten kan forvandle et antrekk fullstendig. Ja. Det handler om å finne det som utfyller din form og stil. Kanskje vi bør utforske ulike stiler sammen for å se hva som fungerer best. Det høres herlig ut. Å prøve ulike alternativer kan være veldig gøy. Jeg er spent på å se hva vi oppdager i butikken. Her er det for å finne den perfekte kjolen som får deg til å føle deg fantastisk. Absolutt. La oss gjøre dette til et minneverdig shoppingeventyr. Leksjon 2. Handleveiledning. Hvor skal du begynne med alle disse alternativene? Ikke bekymre deg. Denne butikken har et stort utvalg. La oss se oss rundt. Det høres oppmuntrende ut. Jeg føler meg ofte overveldet av for mange valg. Det er forståelig. Jeg opplever at det bruker litt tid på å bli hjelper til med å begrense det. Ja. Jeg skal holde et åpent sinn og se hva som fanger meg. Nøyaktig. Du kan oppdage noe uventet som du absolutt elsker. Jeg gleder meg til dette eventyret. Her er det for å finne fantastiske ting som lyser opp garderobene våre. Faktisk. La handleturen begynne. Leksjon 3. Wimbledon-historie. Interessant nok tillot Wimbledon profesjonelle like etter at Kings turné startet. Det er bemerkelsesverdig. Det viser hvordan sporten har utviklet seg over tid. Ja. Inkluderingen av profesjonelle spillere har utvilsomt hevet konkurransenivået. Absolutt. Det tiltrekker seg et bredere publikum og øker spenningen i kampene. Jeg lurer ofte på hvordan dynamikken i spillet har endret seg siden den gang. Det er fascinerende. Nye strategier og teknikker dukker opp med hver generasjon spillere. Kanskje vi bør utforske tennishistorien og dens innvirkning på moderne spill. Det høres ut som en herlig plan. La oss avdekke historiene bak sporten. Her er det for å feire tennisens rike historie og dens utvikling. Leksjon 4. Middagssamlinger. Det er et spisebord og stoler i spisestuen, som vi bruker når vi har besøkende på middag. Det høres deilig ut. Et godt innredet spiseområde skaper alltid en innbydende atmosfære. Faktisk. Det er der vi deler ikke bare mat, men også latter og historier. Absolutt. Det er noe spesielt med å samles rundt et bord og nyte hverandres selskap. I tillegg synes jeg alltid at måltider smaker bedre når de deles med venner. Jeg er helt enig. Det forvandler en enkel middag til en minneverdig anledning. Kanskje vi bør planlegge et middagsselskap snart? Jeg vil gjerne vise frem mine kulinariske ferdigheter. En strålende idé. Jeg kunne hjelpe til med dekorasjonene for å gjøre det enda mer innbydende. Her er det herlige middager fylt med god mat og godt selskap. Leksjon 5.
demokrati og ansvar. Vi kom hit for å diskutere hva vi ble sendt hit for å gjøre. Det er viktig for samfunnet vårt. Absolutt. Betydningen av demokrati kan ikke overvurderes. Jeg tror at aktiv deltakelse er avgjørende for et blomstrende samfunn. Ja, og det er vårt ansvar å utdanne andre om dens betydning. Noen ganger lurer jeg på hvordan vi kan engasjere flere mennesker i den demokratiske prosessen. Kanskje kan det være effektivt å organisere fellesskapsarrangementer for å øke bevisstheten. Det er en fantastisk idé. Det kan oppmuntre til dialog og deltakelse. La oss brainstorme noen temaer så vi gir gjenklang med samfunnet vårt. Her er det for å fremme en følelse av ansvar og myndiggjøring hos alle. Leksjon 6. Lake Sinclair. Mason of Lake Sinclair er et ganske interessant tema. Den kobles til Lake Erie ved Detroit River. Ja, det er fascinerende hvordan disse vannmassene henger sammen. Tilgjengeligheten det gir for båter og fritidsaktiviteter er bemerkelsesverdig. Absolutt. Det må være fantastisk for å fiske og nyte vannsport. Jeg tror naturen rundt disse innsjøene er fantastisk, spesielt under solnedgang. Jeg kan bare forestille meg. Kanskje vi bør planlegge et besøk for å nyte den naturlige skjønnheten. Det høres herlig ut. En dag ved vannet kan være ganske forfriskende. La oss ikke glemme å pakke en piknik, det vil gjøre opplevelsen enda morsommere. Her er for å utforske underverkene til våre lokale innsjøer. Leksjon 7. Hold deg kjølig. På en vindfull dag prøver noen å holde seg kjølige ved å nyte den friske luften. Ja. Det er noe oppkvikkende med å være utendørs når brisen tar seg opp. Jeg opplever ofte at vinden kan få selv de varmeste dagene til å føles utholdelige. Absolutt. Det er naturens måte å gi litt lindring fra varmen. Kanskje vi burde planlegge en piknik for en av de luftige dagene. Det høres fantastisk ut. En piknik i parken med vinden i håret ville vært herlig. Vi kunne ta med noen forfriskende drinker og småretter for å nyte. Ja. La oss gjøre det til en morsom utflukt fylt med latter og avslapning. Her er å omfavne naturens skjønnhet i alle dens former. Leksjon 8. Mindful eating. Å gjøre en forskjell i helsen vår er viktig, tror du ikke? Definitivt. Bevisst spising bidrar til å forhindre mange helseproblemer. Ja, det oppmuntrer oss til å ta hensyn til hva vi spiser og hvordan det påvirker oss. Jeg opplever ofte at å være bevisst på matvanene mine fører til bedre valg. Nøyaktig. Det kan forvandle forholdet vårt til mat til noe mer positivt. Kanskje vi bør dele noen tips om hvordan du kan praktisere oppmerksom spising? Det er en fantastisk idé. Enkle endringer kan ha en dyp innvirkning på helsen vår. La oss inspirere hverandre til å ta sunnere valg i hverdagen. Her er å omfavne oppmerksom spising for en sunnere fremtid. Leksjon 9. Minneboks. Å lage en minneboks høres ut som en fantastisk idé.
Faktisk. Noen tips til hva som bør inkluderes? Bare velg elementer som har personlig betydning for deg. Det gjør boksen virkelig unik. Det er et utmerket råd. Jeg kunne inkludere fotografier, brev og små minner. Ja. Hvert element vil fremkalle minner som er spesielle for deg. Jeg elsker ideen om å ha en håndgripelig måte å verne om disse øyeblikkene. Det blir en vakker samling av dine livserfaringer, ikke sant? Absolutt. Kanskje vi burde lage en og dele historiene våre senere. Her er det for å fange minner og feire reisene våre. Leksjon 10. Spesialtilbud. Har du noen spesielle tilbud tilgjengelig for øyeblikket? Jeg skal sjekke nettsiden deres. Noen ganger har de fantastiske tilbud oppført. Det ville være nyttig. Jeg setter alltid pris på et godt kjøp. Absolutt. Hvem elsker ikke spare litt penger mens det handler? Jeg opplever at spesialtilbud ofte fører til uventede skatter også. Ja. Det er som å oppdage en skjult perle til en brøkdel av prisen. La oss utforske hvilke tilbud vi kan finne sammen. Jeg er spent. Her er det for å finne noen gode tilbud på shoppingeventyret vårt. Faktisk. Måtte turen vår bli både hyggelig og økonomisk. Leksjon 11. Aktuelle hendelser. Hørte du om de siste protestene som har skjedd rundt i byen? Ja, det gjorde jeg. Det er bemerkelsesverdig hvordan folk forenes for en sak. Absolutt. Det understreker kraften til kollektive stemmer i å gå inn for endring. Jeg er enig. Det er inspirerende å se individer som brenner for å gjøre en forskjell. Jeg lurer på hvordan disse bevegelsene vil påvirke fremtidig politikk. Det er et godt spørsmål. Det er avgjørende at slike handlinger fører til meningsfull dialog. Kanskje vi bør delta på en lokal diskusjon for å få mer innsikt i disse spørsmålene. Det høres ut som en fantastisk idé. Å være informert er avgjørende i dagens samfunn. Her er for å delta i meningsfulle samtaler om verden rundt oss. Leksjon 12. Komedieshow. Og virkelig? Hva handlet det om? Vel, jeg så på et komedieprogram, og det fikk meg til å le høyt. Det høres herlig ut. Ingenting slår en god latter for å løfte humøret. Absolutt. Komikeren hadde en unik måte å fortelle historier på som var utrolig relatable. Jeg elsker når komikere kan få kontakt med publikum på et så personlig nivå. Ja. Det gjør opplevelsen enda morsommere. Kanskje vi burde se et live komedieshow sammen en gang. Det er en utmerket idé. Energien til et levende publikum gir så mye til opplevelsen. Her er for å dele latter og nyte den lettere siden av livet. Leksjon 13. Yellowstone nasjonalpark. Majesteten til Yellowstone er virkelig fantastisk. Det er bemerkelsesverdig hvordan det ble en nasjonalpark. Ja, innsatsen for å beskytte en slik naturlig skjønnhet er prisverdig.
Jeg tror det ble opprettet som svar på behovet for bevaring på slutten av 1800-tallet. Absolutt. Folk anerkjente viktigheten av å bevare disse underverkene for fremtidige generasjoner. Jeg vil gjerne besøke og se de geotermiske egenskapene og dyrelivet på første hånd. Det høres ut som en fantastisk plan. Å utforske parken ville være et eventyr for livet. La oss lage en liste over attraksjoner du må se i Yellowstone for turen vår. Her er for å planlegge en uforglemmelig reise inn i naturens underverker. Ja. Måtte eventyrene våre være fylt med ærefrykt og takknemlighet for naturen. Leksjon 14. Tilgang til bekvemmelighet. Ja, de er enkle å bruke. Du vil ha din egen nøkkel for å få tilgang til den. Det er fantastisk. Å ha din egen nøkkel legger til et nivå av bekvemmelighet som er ganske tiltalende. Absolutt. Det betyr at du kan komme og gå som du vil uten å vente på noen. Jeg setter pris på den slags frihet. Det gjør planleggingen så mye enklere. Nøyaktig. I tillegg kan du ha gjester over uten å bekymre deg for å koordinere tidsplaner. Jeg kan forestille meg hvor lett det er å være vertskap for samlinger. Faktisk. Det forvandler rommet ditt til et innbydende fristed for venner og familie. Her er for vårt eget lille fristed som vi kan nyte når som helst. Ja. Måtte den være fylt med latter og herlige minner. Leksjon 15. Utforske California. Absolutt på listen min. Har du vært i California før? Ja, jeg besøkte i fjor sommer, og det var helt fantastisk. Jeg har hørt så mange fantastiske ting om det mangfoldige landskapet. Faktisk. Fra strendene til fjellene er det noe for enhver smak. Jeg er spesielt begeistret for ideen om å utforske nasjonalparker. Det burde du. Yosemite og Sequoia er destinasjoner du må se. Det høres utrolig ut. Jeg vil gjerne vandre og nyte den naturlige skjønnheten. Du vil ikke angre på det? La oss planlegge en tur sammen en dag. Her er eventyr i California og uforglemmelige minner. Leksjon 16. Historiske reiser. Familien Ingalls hadde en ganske lang reise. De flyttet fra Missouri til Kansas i 1869. Ja, og så flyttet de tilbake til Wisconsin. Det må ha vært litt av et eventyr. Jeg kan bare forestille meg utfordringene de møtte i en så urolig tid. Absolutt. Det fremhever motstandskraften til familier i disse årene. Det er fascinerende hvordan deres erfaringer formet deres liv og historier. Faktisk. Hvert trekk brakte nye muligheter og hindringer å overvinne. Kanskje vi bør utforske mer om deres liv og dets historiske kontekst. Det høres ut som en fantastisk idé. Historien lærer oss ofte så mye. Her er for å avdekke fortiden og lære av de som kom før oss. Leksjon 17. Helsediskusjoner. Snakket du med legen din om bekymringene dine? Ja, det gjorde jeg. Hva sa hun?
Hun nevnte at det ikke var særlig alvorlig, noe som var en lettelse. Det er fantastiske nyheter. Det er alltid trøstende å høre det. Absolutt. Jeg føler meg mye bedre å vite at jeg er ved god helse. Det er viktig å holde seg på helsen vår og søke profesjonelle råd. Jeg er helt enig. Regelmessige kontroller kan forhindre alvorlige problemer i etterkant. La oss inngå en pakt om å prioritere helsen vår sammen. Her er det for å opprettholde vår velvære og støtte hverandre. Leksjon 18. Grunnleggende opplevelser. Det er øyeblikk når soldater har blitt stilt ansikt til ansikt med det som er grunnleggende i livet. Ja, de erfaringene fører ofte til dype refleksjoner over tilværelsen. Det er slående hvordan motgang kan avsløre hva som virkelig betyr noe for oss. Absolutt. Mange soldater finner nye kilder til styrke og formål gjennom sine kamper. Det er inspirerende å være vitne til hvordan mennesker kan komme ut av utfordringer med fornyet klarhet. Jeg er enig. Kanskje vi bør utforske historier om motstandskraft og transformasjon. Det høres ut som en god idé. Å dele slike fortellinger kan inspirere andre. Her skal vi feire den menneskelige ånden og dens evne til vekst. Ja. Måtte vi fortsette å lære av disse sterke opplevelsene. Leksjon 19. Undersøke alternativer. Ikke ennå. Jeg undersøker fortsatt noen alternativer for vårt kommende prosjekt. Noen forslag til hvor jeg bør lete? Jeg anbefaler å sjekke online databaser og anerkjente artikler for pålitelig informasjon. Det høres ut som en flott start. Jeg finner ofte verdifull innsikt i akademiske tidsskrifter. Absolutt. De kan gi dybde og kontekst som er ganske opplysende. Jeg vil sørge for å utforske disse ressursene. Takk for tipset. Du er velkommen. La oss dele funnene våre etter hvert som vi skrider frem. Her er til grundig forskning og vellykkede resultater. Ja. Måtte vår innsats føre oss til innsiktsfulle oppdagelser. Leksjon 20. Offentlig tale. Jeg måtte holde en tale forrige uke. Det var ganske nervepirrende. Hvordan gikk det? Jeg hørte at du snakker med 300 mennesker. Jeg snakker faktisk foran et stort publikum, og det var både spennende og skremmende. Det er imponerende. Hva var temaet for talen din? Jeg snakker om viktigheten av samfunnsengasjement og frivillighet. Det høres ut som en verdifull melding. Hvordan forberedte du deg på det? Jeg øvde mye og visualiserte til og med publikums reaksjoner. Det er en utmerket strategi. Her er det å overvinne frykt og dele viktige ideer. Ja. Måtte vi begge fortsette å forbedre våre offentlige taleferdigheter. Leksjon 21. Monarkidebatt. I noen land er det en debatt om monarkiets fremtid. Ja, jeg har lagt merke til at Canada, Australia og New Zealand fortsatt opprettholder bånd til den britiske kronen.
Det er spennende å se slike diskusjoner utfolde seg, gitt den historiske konteksten. Absolutt. Hvert land har sitt eget unike forhold til monarkiet. Jeg lurer på hvordan opinionen påvirker disse diskusjonene om fremtiden. Det er et interessant poeng. Innbyggernes stemmer er avgjørende for å forme styresett. Kanskje vi bør følge utviklingen i disse landene nøye. Her er for å forstå kompleksiteten av styring og dens kulturelle betydning. Ja. Måtte vi fortsette å lære om verden rundt oss. Leksjon 22. Lage en liste. Perfekt. Bør vi lage en liste over hva vi trenger før vi skal handle? Det er en utmerket idé. Å ha en liste kan hjelpe oss å holde oss organiserte og fokuserte. Faktisk. Det forhindrer de øyeblikkene når du kommer til kassen og innser at du har glemt noe viktig. Nøyaktig. Jeg opplever ofte at å skrive ned ting gjør shopping mye mer effektivt. Hvilke elementer mener du bør være våre topprioriteringer? Jeg tror vi bør starte med det viktigste, som dagligvarer og husholdningsartikler. Ja. Og kanskje vi også bør inkludere noen godbiter til oss selv som belønning for vårt harde arbeid. Jeg er helt enig. Litt overbærenhet kan gjøre handleopplevelsen mye morsommere. Her er for å lage den perfekte handlelisten og en vellykket tur. Leksjon 23. Flyplassulykker. Vel, det begynte bra, men jeg hadde et lite uhell på flyplassen. Å nei? Hva skjedde? Jeg håper det ikke var for alvorlig. Jeg forlot den bærbare datamaskinen min ved et uhell i sikkerhetskontrollen. Det høres stressende ut. Klarte du å hente den? Heldigvis, ja. Jeg skjønte det akkurat i tide og skyndte meg tilbake for å hente det. Jeg er glad for å høre det. Å miste viktige ting kan være ganske nervepirrende. Faktisk. Det lærte meg å dobbeltsjekke eiendelene mine før jeg gikk videre. Det er en verdifull lærdom. Kanskje vi alltid bør ha en sjekkliste for reiser. Absolutt. Her er det enklere å reise og unngå fremtidige uhell. Leksjon 24. Stilige blazere. Jeg leter etter komfortable klær i dag. Hva med deg? Jeg leter etter en stilig blazer. Det er viktig for mine kommende møter. Det høres fantastisk ut. En god blazer kan heve ethvert antrekk betydelig. Absolutt. Jeg vil ha noe som ikke bare ser profesjonelt ut, men som også føles komfortabelt. Kanskje vi bør sjekke ut noen butikker sammen. Jeg kan si min mening. Det ville jeg satt pris på. Det er alltid hyggelig å ha et nytt sett med øyne for moteråd. La oss finne en blazer som er både elegant og funksjonell. Her er det for å oppdage de perfekte plaggene som forbedrer garderobene våre. Ja. Måtte shoppingeventyret vårt bli både vellykket og hyggelig. Leksjon 25. Handlekasse. Absolutt. Kasseren vår er rett ved inngangen, noe som gjør det praktisk å sjekke ut.
Det er veldig nyttig. Jeg setter alltid pris på en enkel shoppingopplevelse. Ja. Det sparer tid og lar oss gå raskt ut med kjøpene våre. Nøyaktig. I tillegg gir oss mer tid til å utforske andre butikker hvis vi ønsker det. Kanskje vi bør spørre kassereren om det er noen spesielle kampanjer i dag. Det er en strålende idé. Hvem elsker ikke en god del? Faktisk. La oss få mest mulig ut av handleopplevelsen vår, skal vi? Absolutt. Her er det for å finne gode varer og fantastiske tilbud. Ja. La oss nyte hvert øyeblikk av denne shoppingturen. Leksjon 26. Grunnlovsendringer. I Derbyshire North East nevnte Mr. Barnes at de ønsker en grunnlov av amerikansk type. Det er et ganske interessant perspektiv. Jeg lurer på hva som førte til ønsket om endring. Ja. Det ser ut til at folk ser etter et system som legger vekt på individuelle rettigheter og friheter. Faktisk. Den amerikanske grunnloven har fungert som modell for mange demokratier rundt om i verden. Kanskje tror de at et slikt rammeverk vil beskytte deres interesser bedre. Det kan være sant. Det er fascinerende hvordan ulike politiske systemer kan påvirke samfunnet. Jeg lurer på hvordan dette ønsket om endring vil påvirke lokal styring fremover. Det vil være interessant å se om de kan implementere disse endringene. Her er den pågående utviklingen av politiske systemer og deres effekter på folket. Leksjon 27. Sentimentale gjenstander. Du har rett. Jeg er sikker på at jeg vil finne noen elementer med sentimental verdi for minneboksen min. Det er fantastisk. Gjenstander med personlig betydning kan fremkalle sterke minner. Absolutt. Jeg planlegger å inkludere fotografier og brev som betyr mye for meg. Det er perfekte valg. Hvert element vil fortelle sin egen historie. Jeg tror det er viktig å bevare disse minnene for fremtiden. Ja. En minneboks kan tjene som en vakker påminnelse om våre reiser. Kanskje vi bør dele minneboksene våre med hverandre når de er fylt. Det høres ut som en herlig idé. Her er for å ta vare på minnene våre sammen. Ja. La oss lage varige minnesmerker som gjenspeiler hvem vi er. Leksjon 28. Kraften til et slips. Ja, et slips gir absolutt et snev av formalitet til ethvert antrekk, ikke sant? Absolutt. Den forvandler en vanlig skjorte til noe ganske sofistikert. Å velge et konservativt mønster er ofte en klok beslutning for profesjonelle miljøer. Faktisk. Klassiske farger og subtile design kan formidle selvtillit og profesjonalitet. Noen ganger lurer jeg på om folk undervurderer virkningen av slikt tilbehør. Det gjør de virkelig. Et velvalgt slips kan bli en samtalestarter på arrangementer. Kanskje jeg burde utforske noen nye bånd for å forbedre garderoben min ytterligere. Det høres ut som en fantastisk idé. Et friskt slips kan heve stilen din umiddelbart. Her er det å omfavnes til å gjøre varige inntrykk.
Leksjon 29, marineliv. Har du noen gang sett et fullt av store rumpetroll? Jeg må innrømme, det har jeg ikke. Det høres fascinerende ut. Disse rumpetrollene tilbringer flere år i vannet før de utvikler seg til oksefrosker. Det er ganske bemerkelsesverdig. Det er interessant hvordan de gjennomgår en slik transformasjon. Ja. Prosessen med metamorfose er virkelig et under av naturen. Jeg kan bare forestille meg hvor annerledes økosystemet må være når rumpetrollene vokser opp. Nøyaktig. De blir nøkkelspillere i miljøet etter hvert som de modnes. Kanskje vi burde besøke nærliggende dam for å observere noen rumpetroll selv? Det høres ut som en herlig plan. Her er for å oppdage naturens underverk. Leksjon 30. Finne veibeskrivelser. Stor. Kan du også gi meg veibeskrivelse til nærmeste apotek? Sikkert. Det er bare noen kvartaler nedover gaten, på venstre side. Det er veldig nyttig. Jeg setter pris på din hjelp. Ikke noe problem i det hele tatt. Det er alltid godt å hjelpe en venn i nød. Jeg synes at det er ganske viktig å ha et apotek i nærheten i nødstilfeller. Absolutt. Det er trøstende å vite at hjelpen er rett rundt hjørnet. Kanskje jeg burde skaffe meg noen nødvendigheter mens jeg er der. Det høres ut som en klok avgjørelse. Det er alltid bedre å være forberedt. Her gjelder det å holde seg frisk og ha rask tilgang til nødvendige forsyninger.